I Norge har vi flyplasser på steder der ingen skulle tro det var mulig å drive en flyplass. Korte rullebaner og hårdt vær kan gjøre flyforholdene krevende. Dette er historien til dem som trosser naturkreftene for å holde ruteflyene i gang. Banen her skal være fri for snø. Det må være klart i tilfelle vi nå får fly. I need to speak to the captain. Kommer ikke flyet, så tilter de jo for enkelte. Nå skjønner jeg ingenting. Det skjer så tidlig, Arne, at det er plutselig en for mye ombord eller en for lite ombord. Men stort sett så går det veldig, veldig bra. For disse folkene er jobben selve livet. Jeg tror ikke jeg har lyst til å ligge her den dagen jeg går bort. Tenk å ligge der og høre at ikke flyene er i rute. Nei. I Vadsø, og er man i flybransjen, er det en ting man ikke kommer utenom. Og Beate har jobbet som flyekspeditør i 14 år, og i dag er det tidlig vakt igjen. Jeg er et utpreget B-menneske som liker å være oppe om kvelden og natt og sove hele dagen. Så den jobben her er jo ikke akkurat sånn perfekt for meg, sånn sett, men... Enda til gode å høre at det er noen som står opp om morgenen og tenker «Yes, klokka er 3:30, og det er bare å dure på». Jeg tror ikke pappa heller synes at det er noe. Særlig å stå opp så tidlig, det er umenneskelig. Det er jo samme som passasjerene våre så sier at det er en ukristelig tid å stå opp på. I den tidligere gruvebyen Kirkenes er piloten Viggo litt mer klar for dagen. Klokka er nå 4:55, og vi er litt stille akkurat nå. Konsentrert, fokusert og uthvilt. Han Viggo flyr det minste av Widerøes tomotors Dash 8 turbopropellfly. Skal jeg bare få på meg vest, så skal jeg gå rundt flyet. Dash 8 med plass til 39 passasjerer trafikerer 41 flyplasser i Norge. Og det er bare disse små flyene som kan lande på kortbanenettet. Rullebanen er på mellom 800 og 1200 meter, noe som er under halvparten av det som er vanlig standard på rullebanen. Vi sjekker flyet ekstra nye hver morgen. Vi skal da sjekkes at alt, ikke lekkasje om morgenen, det skal sjekkes at det ikke er de her hullene her, at ikke de er tett og fartsmålene. Her måler jo farten på flyet da, to stykker på flyet, at ikke det her er tett. Og derfor vi har den her på, så ikke det samles is inni her og sånne ting. Det kalles pitot-tube eller pitot-rør. Vi er vant til å sjekke alt veldig nøye uansett. Og det her blir en daglig rutine, så vi vet akkurat hva man skal sjekke og hva man skal se etter. I løpet av natta kan det legge seg is inni her. Luftinntaket til motoren. Det skjer veldig bra. Vingen er isfri og det er helt glatt og fint, så da er dagens morgensjekk gjort. På Røstlandet er det også klart for en ny dag med nye muligheter. Og stasjonssjefen, O. Elin, tar ingen sjanser på å forsove seg. Det er hun som skal åpne flyplassen. Mm.
De sier jo at når du blir gammel, så har du behov for mindre søvn, men jeg synes noe heller det er tvert imot. Jeg er trøtt, og jeg kan sove hvor som helst, og hvor som helst, og når som helst. Men det er like tungt å våkne om morgenen, enten det er mørkt, eller det er sol, eller... Det er like tungt uansett. Jeg forsøkte meg på en søndag en gang for noen år siden. Jeg skulle på jobb 17.15 på søndag. Så jeg gikk og la meg klokka 2 natt til søndag. 17.45 så ringte min kollega og spurte, skal ikke du på jobb i dag? Så sa jeg, hva klokka er? Ja, hun er 5:45. Og da var på ettermiddagen. Ingen som trodde at det, men jeg har ikke vært våken. Ja, så er det hele tiden. Men når man først kjenner seg på jobb og sånn, så er det jo så hyggelig at man våkner jo uvelkårlig og feir ikke der og går i svime. I Bodø er kabinkurset inne i sin andre uke, og de 12 aspirantene er godt i gang med sikkerhetstreningen. Altså, kabinpersonalet er ikke bare å servere kaffe og te. Det må bare folk forstå. Jeg tror det kan være lurt når folk flyr at de kanskje tenker litt igjen om at vi er der for de sin sikkerhet. Skulle det skje noe, så må de stole på at vi gjør det korrekt. Altså, det er vi som har ansvaret. Det ansvaret er også nytt for Turi, selv om hun kjenner bransjen godt fra sin tidligere jobb som bagasjestuer. Jeg ble kanskje litt lei av å jobbe ute i snøen og storm og tunge kofferter. Er dere slitne? Nei. Nei, dere er så flinke, Arte. Kom igjen nå! Når jeg begynte på flyplassen, og etter jeg hadde jobbet der i sånn, så sa mamma det at jeg var blitt en sjøer. Men nå så har jeg sagt at jeg skal bli en dame, for nå skal jeg bli flyvertinne. I dag har aspirantene bassengtrening for dem som skal testes i evakuering fra et brennende fly og nødlanding på vann. Går det bra? Kjempeflott! Kom igjen! Kjempefint! Som jeg tenkte først, vi skal begynne med å vise oss en innfelt vest. Skal mamma dra? Ja. Er du klar til å dra? Ja. Er du klar? Ja. Tonje, kan du vise den tauen hun har? Altså, uansett hvor hardt du drar, så ligger hun ganske stødig på den vesten der. Så nå skal dere få lov til å prøve. Har dere lyst til det? Ja! Hey! Er det du hopper ut i, så drar du. Okay? Kom igjen, ut, ut, ut! Der dere går i to sånne ringer. Så igjen, prøv å ligge helt i ro. Ikke bruke noen krefter i det hele tatt. Jeg føler meg veldig sånn. Veldig graciøs nå. Det er veldig vanskelig å manøvrere med de her på, fordi at de sitter så tight inn til halsen. Så man er i... Så dere går i sammen to og to nå. Så en av dere skal prøve å være besvimt. Og den andre skal være våken, så prøv å dra hverandre bort på den andre siden. Kjempeflott! Veldig, veldig bra! Men jeg forstod dere viktigheten av å ikke blåse opp vesten inne i et fly. Ja. At du klarer faktisk ikke å dukke ned og komme deg ut en nødutgang. Helt umulig. Det er helt umulig, ja. Kjempeflott. Var det greit å prøve å redde hverandre? Ja. Ja. Dere må liksom bare finne det taket som fungerer best. Helt med å holde i vesten eller prøve å holde i hodet. Det må dere bare finne ut av. Vesten holder jo hodet bra. Ja, kjempeflott. Eller i munnstykket. Ja, kjempebra, Turi. Yes. Tusen takk for kjempeflott innsats. Kanskje det blir bra? Bryr meg ikke om været. Det er så mye vær rundt omkring likevel. Bryr meg ikke at himmelen er åpnet så fint.
fjellet, det er stengt, så jeg... Samdanne lufthavn er en av hovedflyplassene i Sogn og Fjordane, med daglige ruter til blant annet Oslo, Bergen og Sogndal. I dag har vinteren plutselig meldt sin ankomst, og da er det ikke bare bare å drive flyplass. I dag var det altså så tett når jeg får på jobb. Jeg så knapt veien når jeg kjørte utover. Så da tenkte jeg at det blir nok en flott dag på Sandane lufthavn. Men så har det jo lettet litt nå, så nå er jeg litt optimistisk. Det har sikkert snøvet 10-15 centimeter i løpet av få timer, og det var helt vanvittig. Banen her skal være fri for snø, enkelt og greit. Hele rullebanen og teksebane og oppstillingsplass, og det må være klart i tilfelle vi nå får fly. For flyet er jo kalkulert inn her om 1,5 time, forsinket. Og ser jeg det begynner å snu her også igjen. Så denne bransjen er spennende. Altså sikkerheten, det går aldri på kompromiss med sikkerheten, så det er jeg ikke så veldig bekymret for. Men om veier er bra nok til at jeg kommer her, det er... Men det er grunnen til at dette her er en spennende bransje å være i også. For vi må kunne ta ting på sparket. Har du informert, Anken? Skal vi ta det på høgtaleren? Jeg går inn og snakker med deg. Ja, det er helt klart. Da har vi litt informasjon om Widerøes rute 145, som skulle gått herifra 10.53 mot Oslo. Vi er bortimot 1,5 time forsinket. Vi rekner med at vi kommer litt nyere informasjon når flyet går ifra Oslo. Vi skal sette på litt kaffe til dere. Dere får bruke ventetiden så godt dere kan her inne. Ellers så beklager vi forsinkelsen. Og for dere som har VR Connection, så skal vi hjelpe dere med ombooking og sitte for at dere får den første og beste tilgjengelige flight der dere eventuelt skulle reise. Jeg er litt redd å flyte på sånne småplasser, for jeg leste jo avisen en gang om at Sandane var jo en av de plassene som verste å lande. Så når det blir litt stygt vær, så kan jeg ikke si noe annet til at jeg får litt sommerfugl i magen og litt sånn. Ja. Men jeg må jo bare prøve å tenke seg så, pust dypt og prøve å slappe av. Det er det jeg prøver på, da. Vil du ha litt kaffe? Vær så god. Tusen takk. Ja. Vi bare håper på det beste. Det gjør vi. Ja. Mer kanskje vi gjør det. Men uansett så holder det. Bare kom her, ikke senere eller halv to. Og så håndterer vi det deretter. Og da vet vi sikkert litt mer. Da ser vi hvordan det ser ut på utsiden av vinduet. Og så vet vi også litt om flytiden. Det er passasjerer som er bekymret. Jeg ringer ofte. Og lurer på hvordan blir dette her. Og det er jo usikkert. Lenger nord i landet er kapteinen Ola Jæver på sitt femte stopp for dagen. Med over 30 år på det norske kortbanenettet har han lang erfaring med all slags vær. Åh, det var deilig med luft. Jeg synes vi har en veldig interessant hverdag. Vi kan ha kanskje opp til 10 landinger for dag. Med varierende vær. Kanskje i midnattssol, nydelig vær, eller i full orkan. Det kommer byget her nå, så det snur fort. Fra blå himmel til full orkan. Det kan gå 30 sekunder. Det må man bare vende seg til. Jeg kan huske en gang vi kom med Twinotteren inn til Honningsvåg, og vi fløy bare post. Vi hadde containere i flyet, og den var tjoret fast med reime. Men det var så kraftige rotasjonsvinder. Vi prøvde to ganger å lande, vi klarte det ikke. Og da sier til styrmannen, vi går videre. Her er ikke dagen i dag. Men disse rotasjonene i vinden var så kraftig at når vi landet i Mehamn, så hoppet vi ut av flyet og gikk inn og drakk kaffe, men så kommer han som skulle tømme flyet og sender posten da, kanskje med hurtigruta eller på en måte tilbake til Honningsvåg, så sier han, jævel, hva har dere drevet med på turen? Nei, hva du mener? Alle postkonteinerne har ranget seg i reimen, den lå med hjulene i været. Så da kan man tenke seg, og mange har tenkt etterpå, jeg husker det var ganske alvorlig. Alvorlige krefter ut og gikk. Ja, god morgen. God morgen. How is life? Kaffe. Har du kaffe? Kaffe. Ok, ja. Nå må jeg hjelpe, så kom jeg.
Og når man går inn, så får man jo lese alle lokalavisene òg. VG og Dagbladet, det interesserer jo ikke meg, da, men lokalavisen, det her er interessant. Der finner man alltid noe. Eldre får ikke stå opp for middag. Det var jo litt sent. Hvis de ikke har vært på nattklubb, da. Ja, vi tar med kaffe. Ja. Vi får bære kaffe. Hva gjør man ikke før? Ja, for det er et hus. Ja. Å, så deilig. Hva gjør man ikke for sine kjære? Ja. Hæ? Er vi klar med nummer to? Avgangssjekk OK. Nummer to er klar. Fint. I Sandane er det fortsatt snevær og tett tåke, som gjør det usikkert om flyet kan klare å lande. 145, trafikanter, jeg hørte deg dårlig. Det var litt bedre nå. Kan du gjenta det du sa? 10 minutter, 3005 negativ. 3005 og negativ. Ja, 3005 og negativ, det er mottatt. Hallo. Hei, det blir ingen fueling. Ingen fueling? Hvor langt vekk er han nå? Det var 10 minutter, så. Ja. Ja, da har vi flyet på vei inn, på innflygning. Det snør. Dessverre så snør det. Det snør ganske tjukt. Så per nå så er det ikke landbart. Sett fra lufta av så må de ha fri sikt på 2500 fot. Og når det da snør, så er det ikke alltid det 2500 fot sikt. Nei, altså, jeg har litt dårlig tru nå. Det er nødt til å slutte å snu. Ja, da gjør han det for seg. Ja, OK. Takk skal du ha. Er han på stegen nå, eller? Jeg er på stegen nå, og så Men dette er nå oppen, og så gjør han det fulle pott. Så du går her på 10 minutter. Ja, men den er good. Flott. Takk. Ja, da har de gått inn i Da har de etablert seg da, på innflygningspunktet. Så nå prøver de å gå inn. Da tar det 10 minutter. Det er bære eller briste. Så får vi se. Det letter jo. Været er kanskje litt dårlig for øyeblikket, da, men det er byer de går forbi, så de kan være veldig heldige om et lite øyeblikk. Jeg må iallfall ut og gjøre meg klar. Når flyet lander, så må vi snu det egentlig på mer eller mindre på Vi kan ikke bruke mer eller 10 minutter på å snu flyet. Normalt sett så har vi 15 minutter å snu maskiner på. 10 minutter, det går. Nå er vi bemanna sånn at vi klarer det. Herlig. Flott. Det var Sandane. Hei. Du, det er på innflygning, så det kommer til å lande her 31, 32, 33. Og nå er sikta mye bedre, så nå har jeg et reelt håp. Og vi snur det på 10 minutter. Uansett så har vi vel en buffer i etterkant, så dette går fint. Da. Bryr meg ikke om tida. Den greier å gå av seg sjøl uta meg for ei stund. Nei, brydde meg heller ikke stort om det var så hardt, om det var slik at månen var borte, stjernene borte, sola var borte, og lufta var borte, og havet, det drog til en annen planet, og at det var jeg som oppdaga den absurditet. For det her er farvel til deg. Det her er farvel til deg, og jeg er glad for det.
For Elin er dagen i gang. Første fly har landet, og alt ser i alle fall ut til å gå knirkefritt. Nå går jeg ut i flyet og sjekker at det stemmer de tallene jeg har fått. Helt til det viser seg at en passasjer har blingsa litt på kartet. Ja? Jeg kommer en til, så går det feil. Ok. Når det kommer, så lurer jeg seg av. Ok. Jeg må springe ut. Jeg blir så imponert når de skal til Bodø, og så går de av her og lurer på at... Er det her Bodø? Vi tok feil, ja. Jeg har bodd hele livet på Røst. Jeg trives veldig godt.